Jeg ble så heldig å få besøk av Hadia i dag, så da har vi liksom finnet på noen steder som vi synes vi vil gjerne vise fram, hvor vi på en måte ligger litt, leder litt an i inkludering, typ eksempel, i dette stedet. Det å gjøre ting på en god måte, det å få altså, lage noe som befolkningen synes er bra, samtidig som vi gjør en god gjerning, det veldig artig å være med på. Og det vil sikkert Geir si mer om, men altså, dette synes vi var artig å kunne komme i forbindelse med jubileet. Så derfor så er vi her, Geir. Ja. Alt vi har i butikken her, det har vi fått av innbyggeren i Kongsvinger og meg. Vi mottar, henter, vi vi istandsetter, og vi selger i butikken. Og de som jobber her, det er frivillige, og de på språktrening, og også tiltaksplasser for øvrige, som utfører alt arbeidet her. Vi har ingen lønnskostnader, sånn sett. Overskuddet, det deler vi ut. Dette er en utdelingsstiftelse. Så de allerede første 7 måneder så hadde vi delt ut 100 000 kroner, og målet i år er, det kan vi vel si, styreleder, det er at vi skal dele 300 000 kroner. Jeg tror de som jobber her synes at det er veldig, veldig gøy å være her. Det er veldig positivt miljø. Jeg tror at de som er på språktrening blir godt tatt hånd om, det virker sånn, og jeg tror at de trives veldig godt. Det også gjelder de som er på tiltaksplasser for øvrig. Vi har jo litt om øvrig, men veldig mye om medmennesker. Så hvem skal du få? Det er jo en del av overskottsbolikken. Ja. Så her er din bukett. Ja, så flott. Takk for det, takk for det. Hadia Tajik, du er på besøk her i Kongsvinger i dag. La meg først spørre, hva kjenner du til av Kongsvinger-regionen fra før? Du, jeg har besøkt denne regionen flere ganger. Jeg har også besøkt ordfører Sjur Strand tidligere. Men det første gangen jeg nå besøker Øverskuddsfabrikken som jeg står på nå. Ja. Og det første gangen jeg besøker Politihøyskolen. Ja, og dere har vært på Seter i dag. Hva har vært det viktigste som du tar med deg derfra? Det viktigste derifra er at man har klart å bygge opp et fagmiljø nå over flere år, som har betydning ikke bare for førsteårsstudentene som får utdanningen sin derifra, men også for mange andre viktige deler av politiet, som beredskapstropp og hundepatrulje blant annet, som får mye av kompetansebyggingen sin herifra. Og nettopp dette med beredskap og beredskapssenter, har det vært et tema i dag? Det har vært tema. Nasjonalt beredskapssenter skal bygges, og det skal bygges på Taraldrud. Men det er ingen tvil om at Kongsvinger har vært viktig, og kommer til å fortsette å være viktig, med tanke på å bygge kompetanse i beredskapsorganisasjonene våre. Så vet jeg dere har vært på besøk hos SSB, og SSB er jo en veldig viktig bedrift for hele nasjonen. Og hva tenker du er muligheten i forhold til Kongsvinger-regionen og satsing på SSB fremover? For Arbeiderpartiet så er det viktig at SSB også har kontor her på Kongsvinger. Det er ikke bare fordi det er viktig for Kongsvinger å gjøre kompetansearbeidsplasser her, men det er også fordi det er viktig for Statistisk sentralbyrå. Mener vi at man har sterke fagmiljøer også utover Oslo. Det er noe vi legger stor vekt på og vil legge vekt på når vi kommer i regjering. Og nå er du som sagt på Overskuddsfabrikken. Hva tenker du om et sånt type tiltak? Jeg synes det er fantastisk at man har en plass som Øverskuddsfabrikken som skaper så mange ulike typer overskudd, både økonomisk, men også ikke minst så gir det meningsfullt arbeid, og det gir altså, farge i hverdagen til folk som kan komme her og kjøpe flotte ting. Så dette er en veldig bra satsing som flere kan lære av. Takk skal du ha. Selv takk.